da. Kjør. Tro på dette jævelskapet. Kjør. Jegersugle! Ja. Kjør nå, da. Ja. Ha det! Se her. Jeg kan ikke noe faen til løst. Se her, da. Det er mest faen, altså. Altså, her jobber vi faen meg 15 timer etter dagen. Og så er faen ikke rett fast en gang. La gå. Kjør, Siglen. Ta rettet. Jeg gir opp. Jeg slutter. Du slutter? Ja. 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 Der er den jævel igjen. Går det bare 90? Ja. Ja, så få fart på dritet, da. Vi skal losse av med. Dette skal på Facebook. Nei, faen, det skal vi ikke. Pass på fotobokset. Ja. Se der, ja. Ja. Farmor. Der har vi en Hyundai. Han kjører meg opp forbi. Nei, så dæven. Han har faen meg to rett, han også. Skal du ha det tredje? Ha, jeg tror jeg ser det på han. Han har lyst til 3. Jeg vet ikke hva han sitter. Ja, det så han. Sitter du der og gnur i det setet? Ja. Bra. La gå. Tunnel! Ja, svart ble det opp. Svart ble det opp. Gi på fulle lys. Ja, men det mangler så mye brytere her, vet du. Ja, det kom et rødt, det. Se her, ja. Det så noe ikke ut heller, det. Trist, forferdelig trist. Nei, hva skulle de gjort uten oss, Jonamaren? Nei. De har ikke klart seg. Aldri til livet. Nei, 2 sjåfører er bedre enn 1. Eller 2 halve, like god som 2. Ja, men i hvert fall er mett på. Ja. Jeg tror du må svinge litt mer. Jeg har bare et hjul til gjøre meg. Se her. Se på han på siden. Se på han. Hun var full av juggel hele kjæringa. Sikkert, ja. Hepatitt. Se her. Se her. G-sport. Trend. Du, ta skrattet. Se der på. Se her nå. Du har ikke peiling, vet du. Oi, han. Hvem er han? Nei, han kikker litt, kan du si. Jeg bussteder. Se her, jeg hører de hopler og... Oi. Ja, nå har vi det for oss her. Jeg retter Da lyste grønt i skogen. Svinger nå, Morten. Jeg svinger med det dekket jeg er. Jeg svinger enda, jeg. Nei, nå må du slutte. Det blir skjevt dekk. Klarer vi å legge oss inn her? Nei. Nei, det går ikke bare å styre på det ene hjulet. Nei. Det blir så mye gummi. Ja, har du ikke hørt om regummi? Gud, ja. Nei, det er faen ikke det vi drikker. Se her, ja. Oi, helvete. Du må bare passe deg. Jeg skal ringe hjem til mor di. Jævla horunge. Sånn at det. Har du ikke aircondition i denne bilen? Du gikk svetta i panna. Svetta i panna? Jeg sa det kjent. Nei. Nei, nå er vi vel snart fremme. Er vi ikke det, da?